Sett pakkene under det. Resten kan vi sette bort i den nye avdelingen. Avdelingen for slips og fisk. Nubutikk, jomfru Levra Isaksen. Hvordan går det med invitasjonslista til maskeradeballet for bygdens kondisjonerede? Jo, jeg har sendt invitasjon til prosten, til landsmann Oge Hansen, til frøken Twinkle, Ivertsen, til seminarelev Stein Steinsson, til fru og kreaturoppkjøpet Berendsen. Ja, har du sendt invitasjon til gårdbruker Torsøyen med en frue da? Nei, jeg har ikke. Da ta og skrive opp gårdbruker Torsøyen med frue på invitasjonslista. Jaha. Torsøyen med frue, ja. Er de skrevet opp nå? Ja, de står der. Så kan du ta og stryke dem ut igjen. Må vi syn disse skinnbrokkledde pygmesmåbrukerne hvor makten i bygden her ligger, ja. Hvis vi slår fast hvitbrud i noen skitbutikk, kan det beste er fullgodt nok for oss. Vi skal hjem og sove spistosa og gummistrikk. Vi skal drøye oss ut i senken vi som kross. Skal vi heve opp nivået i Dalier? Da stor folk det første han er inn på ben. Snart vil resten av filmen ta på sine kne. For å få lov til å handle med. Ære det allihop. Se på konkurrentene som ikke tenker stort, men smått. Yrende, pinaktig smått. Mens vassblaute tomater og flurskitt i vindueskroken er jo ikke så minke kundkretsen. Og vipps, protest konkurs. Flere kunder til oss som tenker stort, som held på kvalitet og kondisjon. Ære være dem ses minne. Etter du er det herre her en flott. Med et vennskott så spiller han feit og glatt. Vi skal ut til oss og bygge på til halvmusikk. Så til slutt blir du og ikke å kjenne alt. Da skal småkrupe svinse fint over å bli. Og med pent visste vi han opp på bord. Film og fore.